Lurvehette. Det var en gang en konge og en dronning som ingen barn fikk, og det var dronningen så sørgmodig for at hun nesten ikke hadde en glad time. Støtt og stadig klaget hun, for det var så ødslig og stilt i kongsgården. Hadde vi bare barn, så ble her nok liv, sa hun. Hvor hun reiste i hele sitt rike, så fantes det en Guds velsignelse av barn, selv i de fattigste stuer. Og hvor hun kom, så hørte hun at kjerringa i huset skjente på ungene, og sa at nå hadde de gjort det og det gale igjen, og dette syntes dronningen var så morsomt, og det hadde hun lyst til å gjøre etter. Til sist tok kongen og dronningen til seg et fremmed lite pikebarn. Henne ville de ha hos seg i kongsgården og oppdra, og henne ville de kjenne på som sitt eget. En dag sprang den lille jomfruen de hadde tatt til seg nede i gården foran slottet og lekte med et gulleple. Så kom det en fattigkjerring rekende. Hun hadde også en liten jente med seg, og det varte ikke lenge, så var jentungen og den lille jomfruen gode venner, og ga seg til å leke sammen og trille gulleple mellom seg. Dette så dronningen som satt oppe i vinduet på slottet, så pikket hun på ruten at fosterdatteren skulle komme opp. Hun gjorde det, men fattigjenta ble med, og da de kom inn i salen til dronningen, holdt de hverandre i hånden. Dronningen skjente på den lille jomfruen. «Det er ikke for deg å springe og leke med en fillet tiggerunge», sa hun, og ville jage jentungen ned igjen. «Visste dronningen hva mor mi kan, så jaget hun ikke meg», sa den vesle jenta, og da dronningen spurte henne nøyere ut, fortalte hun at mor hennes kunne skaffe dronningen barn. Det ville ikke dronningen tro, men jenta ble ved sitt og sa at det var sant hvert ord, og at dronningen bare skulle prøve å få mor hennes til. Så lot dronningen den vesle jenta gå ned etter henne. «Vet du hva datter din sier?» spurte hun kjerringa da hun kom inn for døren. «Nei, det visste tiggerkjerringa ikke.» «Hun sier du kan skaffe meg barn om du vil», sa dronningen. «Det er ikke for dronningen å høre etter det en fattigunge finner på», sa kjerringa og strøk ut igjen. Dronningen ble vond og ville jage den vesle jenta igjen, men hun sto på sitt. Det var sant hvert ord hun hadde sagt. Dronningen skulle bare skjenke mor mi, så hun ble lystig, så visste hun nok råd, sa jentungen. Det ville dronningen prøve. Fattigkjerringa ble hentet opp med en gang, og ble traktert både med vin og mjød, så mye hun ville, og da var det ikke lenge før hun fikk tungen på gli. Så kom dronningen igjen fram med spørsmålet sitt. «En råd tror jeg vil vite», sa fattigkjerringa. «Dronningen skal la bære inn to kar med vann en kveld hun vil legge seg. I dem skal hun vaske seg, og siden slå dem inn under sengen. Når hun ser under henne om morgenen, så er det vokst opp to blomster, en vakker og en stygg. Den vakre skal hun spise, den stygge skal hun la stå. Men glem ikke det siste», sa fattigkjerringa. Ja, dronningen gjorde som kjerringa hadde rådet henne. Hun lot vannet bære opp i to kar, vasket seg i vannet og slo det under sengen. Og da hun så etter om morgenen, sto det to blomster der. Den ene var stygg og fel og hadde svarte blad, men den andre var så lyslett og vakker at hun aldri hadde sett maken til den, og den spiste hun straks. Men den vakre blommen smakte så godt at hun ikke kunne berge seg. Hun spiste den andre også. «Det kan vel ikke gjøre noe fra eller til», tenkte hun. Om en tid kom dronningen i barselseng. Først fødte hun et pikebarn som hadde en sleiv i hånden og red på en bukk. Stygg og fel var hun, og med det samme hun kom til verden ropte hun, «Mor! Er jeg din mor, så Gud trøste og bære meg», sa dronningen. «Sørg ikke for det, det kommer snart en etter som er så vakker», sa hun, som red på bukken. Om litt fikk dronningen et pikebarn til, og det var så vakkert og vent at aldri hadde noen sett så vakkert et barn, og henne kan nok vite dronningen var glad i. Den eldste kalte de Lurvehette, av det hun var fel og lurvet, og hadde en hette som hang i tafser omkring hodet. Henne ville dronningen nødig se, og jentene prøvde å stenge henne inn i et annet rom, men det nyttet ikke. Der den yngste var, der ville hun også være, og aldri kunne de få skilt dem fra hverandre. Da de begge var halvvoksne, var det en julekveld. Det ble slikt forferdelig ståk og styr på svalen utenfor stua til dronningen. Lurvehette spurte hva det var som knertet og ramlet seg ut i svalgangen.
Og det har aldri vært å spørre om det, svarte dronningen. Men lurvehete ga seg ikke, hun ville endelig ha greie på det. Og så fortalte da dronningen at det var trollkjæringene som holdt julelek der ute. Lurvehete sa at hun ville ut og jage dem, og alltid ba henne at hun skulle la det være, så hjalp det ikke. Hun ville ut, og hun skulle ut og jage trollkjæringene. Men hun ba at dronningen skulle holde alle dørene stengt, så ikke en eneste kom så mye som på gløtt en gang, sa hun. Så satte hun ut med sleiva si, og til å jage og feie trollkjæringene, og da ble det en rammel ut på svalgangen, slik at du aldri skulle hørt maken. Det knaket og braket som stokkekvarvene skulle ryke av i hvert laft. Men hvordan det nå var eller ikke, så kom den ene døren litt på klem likevel, og så ville søsteren gløtte ut og se hvordan det gikk med lurvehette, og stakk hodet ut gjennom dørsprekken. Husht, så kom det en trollkjæring, tok hodet av henne og satte et kalvehode i steden, og straks tok prinsessen til å gå inn på gulvet og raute. Da lurvehette kom inn igjen og fikk se søsteren, skjemte hun og var sint fordi de ikke hadde passet likere på henne, og spurte om de syntes det var bedre siden søsteren var blitt til en kalv. Men jeg får vel frelse henne, sa hun. Hun forlangte av kongen et skib som var vel rustet og fullt ferdig, men styrmann og mannskap ville hun ikke ha. Hun ville seile av sted med søsteren alene, og det måtte de til sist la henne få lov til. Lurvehette seilte bort og styrte like under det landet trollkjæringene bodde i, og da han hadde kommet til bryggen, sa hun til søsteren at hun skulle bli på skibet og holde seg ganske stille der, men selv red lurvehette på bukken opp på trollkjæringsslottet. Da hun kom der, var det ene salsvinduet åpent, og der så hun hodet til søsteren sto i vinduskarmen. Så red hun i fullt sprang inn i svalgangen og nappet hodet og satte av sted med det. Trollkjæringen etter og ville ha igjen hodet, og de var om henne så tykt at det yrte og krydde. Men bukken puffet og stanget med hornene, og selv slo og dasket hun med sleiva, og så måtte trollkjæringflokken gi seg. Og lurvehette kom ned på skibet igjen, tok kalvehodet av søsteren og satte hennes eget hode på i steden, og søsteren ble til menneske som før, og så seilte hun langt, langt bort til et fremmed kongerike. Kongen i det riket var enkemann, og hadde bare en eneste sønn. Da han fikk se det fremmede skibet, sendte han bud ned til stranden for å få vite hvor det var fra og hvem det var som eide det. Men da kongens folk kom der ned, så de ikke en levende sjel på skibet uten lurvehette. Hun red rundt omkring på dekket, fram og tilbake på bukken, så hårtafsene sto om hodet på henne.